Unio er opptatt av at utdanning må lønne seg. Vi vet at din kunnskap, din kompetanse, enten du er førskolelærer, fysioterapeut, om du er lærer, om du er ergoterapeut eller sykepleier, så er det avgjørende for kvaliteten på gode tjenester i våre kommuner. Derfor skal Unio i årets oppgjør kreve høyere lønn for din utdanning.